og press leppen rundt skaftet. Kysse. Hold penis I handen, og dekk den med kyss. Gni. Slik penis, og snur tunga rundt hodet. Suge mango. Ta den øverste halvdelen av penis I munnen, og sug. Svelle. Ta hele penis I munnen, og sug. Men gutta, dere må huske. Husk! Suge!